Hvordan går det ellers da? Sånn på fritiden? Helt greit. Spiller du fotball og sånn med de andre? Hva er det du pleier å gjøre? Har du lyst til å begynne å spille fotball? Eller håndball, eller? Hei, det er Anders fra Lillebygd barneskole her. Vi har en elev med litt trange kår. Men hun er veldig glad i musikk. Har vi noe tilbud, noe trommer eller kurs i grunnteknikk? Nei, dessverre, vi har nok av trommeslagere. Der er det ingen mangel. Men om et år så tror jeg kanskje vi får noe ledig på triangel. Hva med band eller turn eller sportsgymnastikk? Vi har et teater. Har hun god mimikk? Google sier at vi har et tilrettelagt opplegg. Og så har vi jo idrett og svømmehall på Brattvegg. Nei, Brattvegg er flyttet til nabokommunen. Nå har vi skating, sykling og denne enskilde basunen. Men de fleste sitter jo bare hjemme om dagen og skyter og chatter og stapper pizza i magen. Det er bra at hun har noen som står på for seg og geleider. Og gode ting kommer til den som hardt arbeider. Kan jeg prøve å være speider? Nei. Eller jo, ja, det... Det kan jeg... Det skal jeg prøve å få til. Jeg må bare... Det skal vi få til.